Hjertelig. Velkommen til Radio Nordre. Media. Og Robin, du har fem filmer til i filmklubben. Ja, det må jeg si. Åh, det føles så deilig nå å være forbi episode 13. Nå er ulykken over. Yes, forhåpentligvis er det ikke noe ulykke fremover nå. Nei, vi får håpe det. Tema. Jeg satt og tenkte litt på det etter jeg hadde skrevet den her. For som vanlig, jeg tenker jo ikke tema når jeg skriver listene. Men her vil jeg kanskje si samhold, vennskap og what the fuck? Samhold, vennskap og what the fuck. Det er et fint tema. Yes. Vi starter med what the fucken. Altså, det kan hende at det her er en sånn Mandela-effekt, men jeg føler at det bildet her har vært ute siden jeg var ganske ung. Fordi, kan du se for deg Harry Potter med pistoler som hender? Det er nemlig det filmen Guns Akimbo fra 2019 handler om. Daniel Radcliffe spiller en fyr som blir kastet inn i et online veddespillting der de må drepe hverandre. Og han får da pistoler boltet fast til henne. Så han går rundt i New Yorks gater iført tøfler, underbukse, t-skjorte, slåbrok og pistoler boltet fast til henne. Oh, så liksom, har du, liksom, du har den mimen hvor liksom, du ser den rett og slett gæren med pistolene og slåbroken, så står det noe sånt som «We don't need wands, Ron. We got guns now!» Oh my God. Eller noe sånt. Sånn det liksom... Ja... Det er bare sånn, den filmen der, fy faen, den er jo som sagt fra 2019, kan ses på Viaplay. Den var bare så jævlig lettis. Altså hele konseptet er liksom bare, og det å se Daniel Radcliffe i noe annet enn liksom Harry Potter og sånne ting, det er liksom bare sånn, bare det er han er jo i en liten serie også, som hun kan egentlig binges som en film. Miracle okay. Workers. Ja, men liksom for meg så blir det liksom litt en meme, det er liksom Harry Potter med pistoler, Harry Potter på sjokoladefabrikk, Harry Potter som homofil danser. Det blir litt sånn. For meg er Daniel Radcliffe Harry Potter. Liksom. Men uansett, som jeg... Jo. Som jeg sa, så handler det om en sånn online veddeting, hvor du da blir... Du blir dratt i ditt spill, og du kan ikke trekke det med mindre du blir drept. Så det er liksom... Guns Akimbo. Den. Den må du se. Ja, hjelpes meg. Så skal vi tyne litt mer sånn her samhold og vennskap. Kanskje ikke helt det er den første her, men kanskje... I 2013 så kom det en film basert på bok ved samme navn, kan ses på SF Anytime, og heter Pornopung. Det er også en film for deg. Og Pornopung handler om, Christian, han heter, tror jeg, som skal flytte fra Stavanger til Oslo. Han skal gå på universitet og gjøre noe skikkelig. Men han skal... bo i kollektiv med to ganske kåte gutter. Han ene har som mål å slå rekorden til Don Juan med å harve over flest mulig damer. Du kan kalle han for en norsk barne. Og han vil liksom ha mest mulig damer, mest mulig ligg. Jeg går en slik på 200. Og når denne fyren... Nå står navnet hans stille for meg akkurat nå, men han ble i hvert fall spilt av han i Verdens Verste Menneske, Herbert Nordrum. Når Herbert da har sex med den kristne han blir forelsket i, da innser kristne at nå er det slutt på å være snill gutt. Nå skal han følge rådene
til Karl, heter han. Han er sexkongen. Han skal følge rådene til Karl. Skjeve pungen, få pornopung, og virkelig gå inn for å harve damer. Oh, wow. Og det er en veldig koselig film, hvis man sier det på den måten. Men det er jo veldig mye alvorligheter i filmen også. Filmen tar opp blant annet voldtekt, som blir et av temaene. Ja, det er jo ikke så koselig. Nei, det er ikke så koselig. Mm. Og så, nå kommer, altså, det her er jo min liste også. Det her er virkelig filmer jeg anbefaler folk, så please, ikke det som hører på, ikke skyt meg. Jeg liker disse filmene her. Vi skal til 2006, og den første filmen i Harald Svarts verden, kan du si, Lange flate baller. Den første Lange flate baller, som kan ses på TV2 Sumo. Lange flate baller handler da om noen, en gjeng med mekanikere fra Fredrikstad, som får vite at sjefen deres, Edgar, skylder penger. Så hva gjør Edgar da? Jo, han bruker de siste pengene på å spandere på fotballtur til Tyskland sammen med gutta, så de kan se Norge-Tyskland. For de er jo ekstremt fotballglade gutter. Men når den enes mor dør, for de er jo i bar overkropp på fotballkampen, for de skriver jo Norway på magene sine. Mm. Og når de da mangler en bokstav, så får de inn den gladkristne nevøen til Edgar, som ikke er så glad i fotball, men mer glad i Jesus og hater alkohol. Så hvordan det utarter seg, og hvorfor vil Edgar egentlig dra til Tyskland? Det får du finne ut hvis du ser Lange flate baller. Det er jo en titel jeg har hørt veldig mange ganger. Mm. Og så i 2008 så kom oppfølgeren Lange flate baller 2, som også kan ses på TV2 Play. Denne gangen skal guttene på repøvelse i militæret. Mm. Og ender opp med å plutselig måtte hjelpe det amerikanske forsvaret å desarmere en atomubåt som har lagt til havn i Fredrikstad. For er det en ting disse fotballguttene kan, så er det mekanikk. Så det her er mekanikk. Ja, mekanikk, du vet, motor, mekanikk, du vet, motor, whoop. Så det er det Lange flate baller 2 handler om. Og så skulle det gå 14 år før vi i 2022 fikk oppfølgeren Lange flate baller 3. Da ble jeg veldig uglad. Jeg ble veldig glad. Jeg hadde ønsket den opp for det lenge. Det var først snakk om at det skulle bli en julefilm. Og så ble den skrotet. Og så nå, i 2022, kom Lange flate baller 3. Som også kan ses på TV2 Play. Det er garantert leiefilm. Det vet jeg faen ikke. Men denne gangen, så... Sant? De klarte jo å redde Edgar Larsen i film nummer 1. Eller så hadde det ikke blitt oppfølgere. Mm. Men denne gangen så har, nå som vi har blitt modernisert og gått videre til elbiler, så er det ikke så mange som vil fikse motorer i biler lenger. Så Edgar-garasjen står i fare for å bli lagt ned for godt. Og han ene, hans kone vil jo gifte seg. Men når hun finner ut at han allerede er gift med en fra Litauen, som han gifte seg med i fylla for mange herrens år siden, ble han kastet ut. Dermed så bærer det til Litauen for å liksom få Petter skilt. Og ja da, han skal bli skilt. De må bare frakte et par tusen liter spylevesk over grensa. Men det viser seg å ikke være spyleveske, men litauisk smuglersprit. Ja. Så da kan du tenke deg hvordan det går. Nei, det tror jeg ikke går, du. Nei, tollvesenet pleier å være ganske strenge på akkurat det der.
Ja, de pleier ikke å være så glad i at folk har smugglet inn litervis med sprit, så det pleier ikke å være så godt Nei. imot. Og hvis det er hjembrent og sånt, så er det enda verre. Ja. Så for å oppsummere, Guns Akimbo fra 2019, Pornopung fra 2013, Lange flotte baller fra 2006, Lange flotte baller 2 fra 2008, og Lange flotte baller 3 fra 2022. Mm. Og da kan vi egentlig bare finne frem dagens visdomsord, som at vi blir litt vis i dag også. Mm-hmm. Viser deg hvordan det skal gjøres. Og det, om du er så heldig at du har beste foreldre som lever, besøk de. Det var da en jodel. En jodel? Mm. Ja, for en gang selv ble ikke jodel brukt til mobbing. Ja, det er jo veldig godt sagt det. Det er liksom... Ja, ja, selvfølgelig. Det er liksom do it. Do it, boys and girls. Mm. From, from all of us, to all of you, boys to men. Ut er det til å besøke besteforeldre. Ja. Jau, jau, jau. Og da er jeg bare å si takk for at du hørte på, enten du på oss live på Twitch, eller opptak på Spotify, iTunes, YouTube-program. Du liker å høre på podcast, så sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordremedia.no. For der kan du snakke med meg, Mathias og hundrevis av flotte andre galtmordelever. Du kan for eksempel spille med oss, du kan chatte med oss. Kanskje du kan finne en ny venn i introduksjonsrommet der du kan dele dine felles interesser. Eller kjenne prate mannskit inne på hovedchatten. Ja, hvis du liker å prate mannskit, så kan du sikkert det jo. Det bør vel være mulig. Introen og outroen, vet du hva? De er laget av Katrine. Wow! Mm. Og så er bare til å si hjertelig. Farvel fra Radio Nordre. Media! Woohoo!